ser ut som du har kledd deg ut som en liten spøkelsesex. Og hva det du har I handa I dag? Gresskar. Et gresskar? Hvorfor har du gresskar? Fordi det Halloween. Fordi det Halloween. Og du har også et gresskar, men det et annet type gresskar, Tuva. Og det et matgresskar. Og hva lager vi av gresskar til Halloween? Vi lager... Ja, vi lager monster av gresskarne, men vi skal også lage en gresskarsuppe, hvor vi skal ha litt deilig torsk oppi. Og dere, liker dere fisk? Ja. Ja. Og siden Tuva ikke kan spise gluten, hva det vi... Nei, laktose, hva det vi bruker I gresskarsuppa for at den skal bli skikkelig god? Kokosmelk. Vi bruker kokosmelk. Så følg med, dette Halloween hjemme på gutterommet. Husflettene klare, og det litt tungt I livet? Nei, for vi sterke, for vi spiser sunn mat, fisk og gresskarsuppe. God helg! Si god helg! God helg!